Hallo alle sammen, velkommen til en ny video på min kanal. I dag så skal jeg spille nytt spill på vår kanal. Yeah! Ja, og vi skal spille Feed and Grow Fish. Det er et spill som handler om at du er en fisk, så skal du... Ja, du skal være en fisk, altså. Ja, du hører det på navnet. Så her, så du kan se her, så... Ja, det er mange, mange fisker her. Veldig mange. Så tror jeg det noen som har låst. Oi, så på de her er intense, ja. Åh, hvor hvit har jeg? Åh, den håper vi har tid til å spille. Sånn. Åh, oi. Megler da. Nei, jeg tror jeg går tilbake til en... B-boss. Hva skjedde? Ah, her er jeg. Jeg er en liten fisk, rett og slett. Så bare skal leve. Håper jeg. Ja, kan jeg få den her? Ja, nam nam nam. La meg få det her. Hvorfor kan jeg ikke spise det? Den er for stor, klart ikke. La meg bare... Hei, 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 oi, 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 så mange det var. Men la meg bare få... Kan jeg få ta en? Vær ikke snill. Kan jeg få ta en? Åh, jeg er så nært. Bare, det her er greia. Bare vet du skal... Det her skal greia. Åh, de liksom smetter sånn. Akkurat forbi munnen min. Ja, det... De bare smetter. Der, åh, der. Jeg hadde en. Tror jeg det. Han så ikke meg! Han så ikke meg! Jeg er i flokk! Jeg må bare åpne munnen perfekt fordi jeg er redde! Og egentlig meg. Åh. Hæ? Hvor god er de til å svømme? Jeg gir ikke opp! Jeg gir ikke opp! Men kanskje jeg gir opp! Men man vet da. Man vet. Man skal ikke gi opp. Selv om det er... Veldig irriterende. Og de her er ganske irriterende. Ja, jeg fikk bitt på henne. Ok, bare vent og spit. Det her er ganske... det her er... Likevel går grafikken og hvordan de har gjort den her til å... Til liksom å fungere. Liksom, se på halen og alt det. Åh, der, jeg hadde den. Der. Nå tror jeg har det. Jeg har det, folkens. Jeg har det. Kom igjen. Bit, bit. Åh, det her greier. Nei, nei, nei. Hvor mye liv har han? Bit. Jeg elsker tennene, liksom. Man ser liksom munnen. Nei, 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 svarte. Jeg levelet opp. Det her er bra. Hå, hei, fisker! La meg få... Hå, dere er slemme. Nå bryr jeg seg om de, da. Husj! La oss si 20 stjerne. Den tar jeg. Jeg kom tilbake! Ok, det kan jeg ikke. Åh, hva er det? You have not a gang. Kan han ha en egen gang? Så kult! Jeg tror det er sånn at man kan bruke pengene oppe i hjørnet. Oppe skal man se hvor mye penger man har og tror. Det bruker man til å kjøpe
nye fisker, tror jeg. For den her var gratis. Jeg må gå ut og utforske. Wow. Det er så fint. Nå fikk jeg også lyst til å være en fisk. Og de fisker er bare så fine. Nei, for litt. Men jeg må ha litt mer intensivt. Sånn. Jeg liker den musikken. Hvem er det som... Ingen skal stjele min kråkebolle. Det er bare min. Jeg sluker opp hele. Hoff! En haj! Det er en haj. Hva er det for en haj? Bit han. Jeg vil ikke ha noe av din. Bit han. La han bit han. Og bit han. Er han død? Nei, det er han ikke. Han er absolutt ikke det. Du. Bit. Nei, bit han da. Men er det en mikdag, eller hva er det? Jeg tror det er mi-tai. Du! Hvor mye liv har du? Jeg har gitt masse nå. Hva slags fisk? Bananfisk, det så jeg. Men er han død? Nei, du tuller jo faktisk drept ham. Nei, jeg tror faktisk han fortsatt lever. Ja, han lever. Men, hæ? Gjør han det? Ja, han gjør lever. Garantert. Død! Han er stille. Han beveger seg jo nesten ikke. Det er i alle fall bra for meg, da. Bennett. Er han død? Tror han er død, folkens? Ja, han er vel død. Jeg har drept han! Jeg er den store som greide å drepe en hvit haj. Bare en piraya. Var ikke det kult? Det er helt utrolig, jeg trodde aldri skulle greie å drepe en hvit haj. Det er en dinosaur! Hvor lang tid tar det å bite opp denne? Det har tatt veldig... Ja! XP! Oi, det her er mye XP! Spis tygg! Håper ikke den dinosauren ser hvor mye det er. Jeg kan ikke spise alt den her er alt for stor. Bit! Jeg tar ingen skade på den. Bit! Bak er det mye. Hjelp! Jeg sitter fast inn i kjøttbiten. Nei, det gjør jeg ikke. Ok, kom meg løs. Nei. Det her er min. Og ingen andre sin. Han kan ikke se meg! Ok, han kan mest sannsynlig ta og legge merke til det. Men det er veldig skummelt! Men, wow, det her er mye kjøtt! Nei, ikke legge merke til meg. Bra. Ok. Kan jeg suge den her hele? Jeg kan ikke. Seriøst, kan han ikke se meg? Oi, det er bra, det er superbra. Det er bra. Forresten, like og abonner hvis dere vil ha mer av Feed and grow Fish. Det ser jeg skal veldig gøy ut, og det er det. Bare vent litt, jeg vil... Nei, den der krabben så far. Nei, det der. Du våger ikke. La meg bare prøve å gå bak på halsen. Ja, la meg bare prøve. Dette er kult. Ja. Ingen greier å vinne mot Pirayas, tror jeg det er. Nei, veldig bra du. Nei, ikke stikk. Haha. Forresten. Vent, la meg bare. Ja, han greier jo ikke å treffe meg.
Nei, nei, ikke bit på kjøttbiten. Ikke bit på kjøttbiten. Han greier ikke å ta meg. Ok. Seriøst? Hæ, la meg bare ta deg. Åh! Oh! Men, hjelp! Han traff meg. Det der gjør vondt. Og tid å avslutte. Vent. Og tid å avslutte dette. Ah! Hva er det du gjør? Hvorfor går det så sakte? Ah, bite meg! Ah, bite meg igjen! Kom deg vekk! Din onde forræder! Du har drept mange ting, men dette har blitt den siste ting. Nei! Nei, please ikke! Please ikke! Nei, nei, nei! Åh! Jeg tror jeg har ett liv igjen, jeg har ett liv igjen! Kom igjen! Dø, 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 dø! Vent, hva er det, hva er det? Nei, nei, nei! Ja, jeg vet, jeg har ikke en gang, men jeg trenger det, eller jeg trenger det, jeg trenger en gang. Damn! Jeg tror ikke han reparerer meg nå bare et bit. Men hvorfor sitter jeg fast inni han? Jeg sitter seriøst fast inni han. La meg bare bit. Ja, jeg sitter, men nå sitter jeg hardt fast. Nei, nei, jeg døde. La meg se. Har med noen andre fisker kan bli. Jeg vil ikke bruke opp alle mine penger på noen kanskje dør på med en gang. Nå! Rød fisk! Den er oransje. Den var bra. En mahi-mahi. Vet du hva? Vi går for mahi-mahi. Play. Jeg må bare se hvordan det ser ut. Vent, har du tenner? Folkens, ser det ut som det er sånn her tenner? Det gjør det ikke for meg! Men hvem i huset kom på navnet mahi-mahi? Dette er vel en ekte fisk. Vent! Det er broren min! Du var her før meg! Men la oss si hallo til hverandre! Var det her? Haien døde? Ja, det var det nå. La meg bare suge inn meg den. La meg bare. Bit. Den her er bedre enn den her pirayaen, håper jeg. Fordi jeg håper at det her var verdt alle pengene. Heldigvis hadde den halsen så lang, så at han kan ikke treffe meg så lett. Level 2. Kom igjen, fortsett å bit. Level 3. Ok. Dette er vanskelig og intenst. Men hvem husker om det nå? La meg bare få suge inn alt. En mahi-mahi. Skal en mahi-mahi greie å leve opp til hans strøm? En mahi-mahi. Han biter og biter. Og hva gjør han? Han skyter. Nei, han skyter ikke. Men han biter. Han biter. Med sine tydeligvis han har tenner. Så jeg ikke visste. Men han spiser. Ingen har trodd at en mahi-mahi kunne bli så god før nå. Dere sa at jeg spiller. Dere må bare få mahi-mahi. Han er veldig god. Oi. Jeg tar mye skade på han. Kan du dø? Jeg lurer på hvor mye liv han har. Og jeg lurer på hvor mye skade han gjør. Og nå biter jeg fra han. Nei. Oi, nå gjør jeg, synes jeg har gjort veldig mye skade. Han er enda ikke død. Hvor mye liv har du? Seriøst? Nå har jeg trykket ganske lenge. Han prøver bare å spise. Prøver jeg skal bare få penger. Du, la meg bare få bite av deg. Hvor mye liv har du? Er du enda ikke død? Der tror jeg du, nå tror jeg du er død. Ja, det er du. Men jeg biter, det går ikke biter.
den här mahi-mahien. Vem trodde att han skulle ta ut en äkta dinosaur? Faktiskt är det en dinosaur. Åh, vad fin musik. Vinner musiken. Han förtjänar den lilla mahi-mahien och vara rolig. Lite. Efter den långa turen. Så man bara får bita den i stycken. Se på han. Ta vinnaren. Ta seieren. Väldigt fint. Se på han. Han biter bara. Och där knaskar han den upp i små bitar. Biter. Och ingen prövar att ta den. Ingen tör längre på mahi-mahien. Alla frukter mahi-mahien. Som faktiskt finns i verkligheten. Och det har jag sökt på Google. Och så, ja, då hade jag glömt att säga. Det kommer ut något så blir lite annorlunda än det vanliga. När jag kommer att skriva skriften. Annorledes så kommer jag att skriva det på engelsk för att jag vill ha så många som möjligt så jag ser de här grejerna så mest möjligt folk kan se det. Se på den här stora mahi-mahien. Han ser ganska fin ut. Men idag är det ganska sent att lägga upp den i videon. Så jag tänker att det är kanske lite dåligt timing att göra det. Men jag tror man avslutar videon nu. Jag tror det har varit väldigt intenst. Vänta, det där är en krabbe. Den var väldigt stor. Ja, uansett. Vi avslutar videon här. Like och abonner hvis du vill ha mer av Feed and Grow Fish. Och det här spelet är knallgøy. Så kan du också lasta det ned lätt. Det var faktiskt överraskande billigt. Kostade bara 100 kronor. Så klart brukar mina pengar på det. Här spelet ser riktigt det här nydelige. Men ja. Så kan vi avsluta videon här. Med att se de här två slåss mot varandra. Ja. Så hvis dere liker den här videon, like och abonner. Så ses vi nästa gång. Ha det bra. La mahi-mahien komma fram och bara si ha det. Bit. Åh, imens han dreper. Ja, så hvis dere liker det jag gör och vill ha mer Feed and Grow Fish. Like och abonner så ses vi i nästa video. Ha det bra! Ha det bra!